Det er jo så god gammel som jeg skal si fra alle mye til alle. Derfor du er da midt i den karismatiske vekkelse. Hva er det beste? Det er for oss da var det aktivt. Det er jo en aktivt. Det er jo Som mennesker så har vi alle et indre liv, en ånd, en sjel, som er minst like virkelig som det at vi har et legeme. Og liksom legeme kan bli angrepet og sykt, så kan vår indre verden bli såret og sykt. Og vi skal nå få møte adjunkt Anne Hove Sundervik, som forteller om hvordan hun opplevde problemer i ekteskapet, depresjoner og spiseforstyrrelser, men hvordan hun gjennom bønn, sjelesorg og tro på Gud fikk hjelp. Så bli med oss inn i studio. Velkommen. Da jeg var redaktør av Pioneren og senere Vetekornet, ja. Da var du med der. Da var jeg med der. Ja, og du var med og både oversatte artikler fra engelsk, og du var med og skrev. Og det som jeg husker fra den tiden var at vi hadde et stort intervju med deg og mannen din om krisen som dere hadde i samlivet. Så vi hadde ikke vært gift så veldig lenge da vi fant ut at vi hadde store problemer. Og vi flyttet til Vestlandet. Jeg er jo ikke derfra, men min mann var derfra. Du er fra Oslo-trakten? Ja, fra Asker. Ja. Asker, ja. Så vi flyttet til Vestlandet, hvor vi overtok en gård som hadde vært i min fars familie i mange år. Så vi kom dit, og jeg fant ut at dette var ikke noe for meg. Jeg vantrivdes veldig, og ble rett og slett så deprimert at flyttet jeg fra Jan og tok med de to barna vi hadde, og flyttet til Oslo. Det viste seg jo også ganske fort at vi var veldig forskjellige. Ja. Sånn at den forskjelligheten ble veldig forsterket. Nettopp. Ikke sant? Og kanskje litt irriterende at den andre ikke var som meg. Og ja, du vet hvordan det kan fungere. Så, men det var folk som ba for oss. Og etter 3,5 år hver for oss, så gjorde Gud et under. Ja, for det var begge kristne også i starten av ekteskapet. Ja, da, så på vi. Tross at man er kristen og vil det beste både for seg selv og andre. Det er ingen garanti for at det går bra. Nei. Man må jobbe med det. Så vi var hos presten i bygda der og skulle ha megling. Og jeg tenkte at presten vil nok sikkert be for oss og liksom komme med noen sånne fornuftige ord som Jan må nok lære litt av, det tenkte jeg liksom, ikke sant? Det er jo alltid han, den andre skal jo lære, for jeg var jo ikke noe gærent med meg, ikke sant? Det er jo sånn vi er. Ja, da så kom vi inn på prestekontoret, og der var det var ikke en bibel å se. Det var ikke en bønn som ble bedt. Det eneste han sa var, ja, dere har så store problemer at det er nok lurt at dere reiser hver deres vei. Så det var det. Så hadde vi kommet i kontakt med noen kristne mennesker i en menighet i Oslo, og jeg kontaktet dem og spurte, har dere noen som kan be for ekteskap? Ja, det hadde de. Så kom vi i kontakt med noen da, som ba for oss. Og mens vi satt der i sofaen og de ba, så var det akkurat som det vonde smelta vekk, hvis jeg kan forklare det sånn. Ja. Det ble borte på en måte. Så flyttet vi tilbake til Vestlandet igjen. Greide du å... Da var det annerledes. Da hadde Gud gjort noe. Så da, og da hadde vi kommet i kontakt med kristne mennesker som, hva skal jeg si, det var en annen type kristne mennesker, for å si det sånn, hvis du skjønner hva jeg mener. Som hadde tro for at ting kunne skje. De hadde mer tro, og jeg fikk, vi var på møter hvor det var mer trosforkynnelse og mer liv, ikke sant? Det var ikke dødt og ritualistisk, hvis du kan si det sånn. Det var liv. Ja. Og det tok vi med oss tilbake igjen. Masse, det var jo kassetter på den tiden, så jeg hadde med masse kassetter og greier og satt og hørte på hjemme da. Ja. Så, ja da.
Nå har vi kristen-TV folk kan se på. Ja. Ikke sant? Mange kanaler, 24 timer i døgnet. Ja. Vi er så velsignet, vet du. Ja, ikke sant? Det er så flott. Ja. Ja. Ja, du har hatt glede av det. Og veldig. Ja, ja absolutt. Ja. Det har jeg. Men nå er vi fremme mange, mange år etter nå at det... Nå er vi over 30 år etterpå. Ja, og loddinga holder, som jeg spurte meg en gang. Loddinga holder, men det har vært nære på. Å ja. Og du spurte meg... Så det har ikke bare gått på skinner? Nei, og jeg tenker at skinnene har hatt både telehiv og varmeslyng, og jeg vet ikke hva det heter, og av og til har toget gått rett og slett i grøfta. Ja. Det skjedde noe, og det skjedde noe bra, og det holdt lenge, men fordi ikke rota ble fjernet, så kom, for å bruke bildet, så kom løvetanna opp. Mm. Og det ble veldig vanskelig etter noen år. Men det var flere år hvor ting var veldig ok. Men det var også noe som lå kanskje først og fremst hos meg, at det lå ting og gromsa som ikke var helt fjernet. Mm. Og det var en tilreisende predikant som kom, og han holdt møter og ba for folk. Du kjenner at Gud gir en innskytelse, ikke sant? Mm. Så sa han, du skal be for Jan. Og jeg bare, hallo Gud, er vi ikke ferdige med det der liksom? Mm. Nå tar du nok feil. Så sa jeg, du... Mannen min og jeg har bodd hver for oss i mange år, og det har vært så veldig mye vanskelig. Og vi er fremdeles gift, men Gud sier jeg skal be for han, så nå går jeg bare frem, så må du be for Jan. Ja. Og så gjorde han det, og da kom rota. Ja. Det var så sterkt. For jeg kjente at, hvis du kan tenke deg pigger, altså jeg hadde masse pigger innvendig, etter mange, mange ting som hadde skjedd opp igjennom, skuffelser og sår, og, ikke sant? Jeg var nok innerst inne nok så, jeg vil ikke si sint akkurat, men jeg liker å bruke bilder, jeg hadde pigger. Ja. Og jeg bare kjente at piggene forsvant. Det var akkurat sånn, puff. Og så bare kjente jeg at, å guri, så glad jeg er i den mannen min, tenkte jeg. Hva er dette for noe? Mm. Så like etterpå så reiste jeg til Vestlandet, besøkte han, og tenkte jeg må jo teste dette her, for tidligere når vi har vært sammen så har det gått 2 dager, og så har jeg vært sånn, ut, dette, ikke sant? Mm. Og jeg reiste der og besøkte han, og vi hadde det så hyggelig sammen. Mm. Og for første gang i mitt liv følte jeg at jeg kunne prate ordentlig med han. Så det er et stort under, og jeg kjenner alle piggene er borte, og det vonde som har vært, det er så fjernet. Jeg kan nesten ikke huske det engang. Når du snakker om pigger, så er det jo dette her med, det kan være bitterhet, skuffelser. Man kan føle på at man ikke har lykkes. Det er så mange ting man kan gå der og deprimeres over. Ja. Og mange kan vel tenke at det er ikke så lett å bli kvitt, det ligger der. Det ligger der. Uh-huh. Men hvordan skal vi få luka ut dette her? Du opplevde det skjedde i et nu gjennom forbønn. Ja. Mm. Ja. Jeg kan ikke svare for hvordan andre skal bli kvitt, men jeg vet at hvis man er ærlig og ber Gud om hjelp, så får man hjelp. Men... Sånn som for oss, så tok det jo veldig mange år da. Det er jo ganske mange år å vente på at ting skal bli bra, liksom. Men, og så er det jo mange som har spurt, spesielt meg da, som jeg kjenner, som har spurt meg, hvorfor ble dere ikke skilt? For det er jo vanlig når når man er uvenner og ikke bor sammen, så blir man jo skilt. Og jeg har sittet med skilsmissepapirene foran meg flere ganger. Men det har vært noe som har holdt meg tilbake. Og jeg har visst at hvis jeg går igjennom med dette, så gjør jeg den hellige åndsorg. Mm. Og det betyr overhovedet ikke at jeg mener at alle som skiller seg gjør noe galt, men for meg var det sånn. Du har jo opplevd andre ting på det psykiske området. Og hvis jeg forstår det rett, så er det mange ting som
i vårt åndelige liv som kan ha en psykisk årsak, om å løses på det, skal vi si, sjelelige plan, før vi kan komme videre? Ja, jeg har opplevd to store inngripene i livet mitt i forhold til psykiske ting. Ja. Og det ene, det er at jeg har blitt fullstendig satt fri fra depresjon. Det var noe med at når ting ikke gikk sånn som jeg hadde forutsett, så ble jeg helt utenfor. Og så ble det vanskelig for de som bodde sammen med meg, og fordi jeg oppførte meg så irrasjonelt. Det ser jeg veldig tydelig nå. Og fra jeg var 25 og til jeg var 60, så var jeg, ikke hele tiden, men i perioder i det, til samtale, til terapi hos psykolog og psykiater. Og ja. Fra jeg var 50, så gikk jeg på tabletter. Og jeg husker den første våren jeg brukte de tablettene, da så jeg krokusen utenfor huset mitt. De var gule og hvite og lilla. Det hadde jeg på en måte ikke lagt merke til før. For det var en sånn tåkedis, kan du tenke deg. Ikke sant? Litt sånn... Men da plutselig... Så at det hjelper å ta medisin, ja, klart det gjør det. Men det beste er jo å slippe det, å være frisk uten. Så var jeg i gruppeterapi. Og fikk ikke hjelp i det hele tatt. Jeg syntes det var bortkastet, men det var det legen foreskrev. Så møtte jeg en venninne som jeg ikke hadde sett på mange år. Og det, jeg har aldri møtt henne sånn tilfeldig før. Og hun spurte jo hvordan går det, og hvordan har du det? Så, nei, det går dårlig, så jeg har vært på gruppeterapi, jeg har ikke fått hjelp, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Nå vil jeg bare gi opp hele greia, sa jeg. Og så sa hun, vet du hva? Nå har jeg noe som jeg vil si deg. Jeg har vært hos en dame som ber for folk, og som hjelper folk til å komme ut av masse ting. Jeg har en time hos henne om en ukes tid. Jeg trenger ikke den timen, den skal du ha. Og jeg var sånn, er jeg ikke ferdig snart? Liksom, orker jeg dette? Så sa jeg, ok, da prøver jeg det. Så kom jeg dit, og det var jo, det var en åpenbaring, rett og slett. Denne damen hadde Guds innsikt og utrustning til å hjelpe mennesker. Så jeg husker ikke om det var den første eller en av de aller første gangene, for jeg gikk jo til henne flere ganger da. Men en av de første tingene vi grep fatt i, det var jo depresjonen min. Og da ba hun, og så sa hun noe sånt som at Jesus, nå må du vise Anne hva dette skyldes. Og da fikk jeg se et bilde av min mor hadde fortalt meg at da jeg var helt nyfødt, så skjedde det noe. Og det var at hun kom hjem fra sykehuset med meg. Jeg lot deg ligge og gråte i 3 netter, fordi hun ville gjøre det sånn. Men så den 4. natten så hadde hun ikke orket å høre på det mer, og så hadde hun tatt meg opp. Og da, når damen ba om at Jesus måtte vise meg hva som var årsaken, så jeg meg selv i min barneseng, og da lå jeg sånn, så hadde jeg armene opp sånn, og rundt håndleddene mine så var det store, svære lenker, og jeg lå sånn, og jeg var lenket til senga. Jeg kom ikke ut av den senga. Og det er jo sånn depresjonen virker. Det er jo på en måte å være bundet, ikke sant? Ja. Du er ikke fri. Og så så jeg at Jesus sto ved siden av senga og kikket ned på meg. Det var merkelig at han ikke tar meg opp. Så sa jeg det til henne, og så ba vi litt til. Og så ba hun om at de lenkene som var rundt sånn, at de måtte forsvinne. Og da var det akkurat som de smuldret bort. De bare, ja, smuldret bort. Ja. Det er det uttrykket jeg kan bruke. Mm. Så bøyde Jesus seg ned, tok han meg opp og holdt meg. Og da kjente jeg at det var noe som ble forløst inni meg, som ble borte. Mm. Det er interessant det du sier om en sånn tjeneste, vanlig dame,
kan ha en sånn helt vanlig dame. Ja, kan ha forbundstjeneste, og folk nesten kommer på times bestilling, og får forbønn og samtale, og at det til en hjelp. Ja. Gud reiser opp spesielle redskaper til å hjelpe mennesker ut av blant annet depresjon og slike ting. Det skulle vært mye mer av det. Det skulle vært mye mer av det. Ja. Men der opplevde du å få hjelp gjennom forbønn og samtale. Absolutt. Og du fikk se hva som bandt deg og ble kvitt det. Ja. Og da tenkte jeg, da hadde jeg gått på medisin i 10 år. For det var akkurat rundt da når jeg fylte 60. Mm-hmm. Så da tenkte jeg at, ok, jeg kjente at det var noe som skjedde. Ikke sånn at jeg bare, du bare kjenner det. Ja. Så jeg tenkte at, ok, men da må jeg kutte ut den medisinen. Mm. Jeg sa ikke noe til henne, og jeg gikk ikke til legen, men jeg visste at man skal trappe litt sakte ned på sånne medisiner. Så jeg trappa sakte ned, og i løpet av en måned så var jeg helt ferdig. Ja. Har ikke tatt én tablett siden. Nei. Ikke én. Mm. Og jeg er et nytt menneske. Mm. Det er så fantastisk. Det er et lite under det også, for det er jo ofte vanedannende sånn medisin. Ja, vi merker ingenting. Tror du at det er mye psykiske ting iblant også oss som kristne som kunne vært løst, slik at vi kom videre? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg tror mange sitter bunnet i spesielt det med frykt og angst og redsel og sånne ting. Ja. Det er helt klart, og min, hvis jeg kan kalle det kjepphest, da, jeg er jo lærer av utdanning, og jeg liker jo, undervisning er jo min greie på alle plan egentlig. Så jeg tenker at hvis kristne mennesker fikk undervisning fra ordet i hvordan de skulle forholde seg i mange situasjoner, til mange problemer og vanskeligheter, så ville mye vært unngått av vonde ting, og mange ville få hjelp. En av de tingene som jeg forstod du har vært plaget av, er spiseforstyrrelse. Ja, det er også en av de tingene som Gud har satt meg fri fra. Ja. Og hvordan opplevde du dette? Du ville ikke bli tykk, eller hva var det? Altså, det begynte da jeg var på slutten av tenårene. Jeg har fått høre at Anna har litt kraftig benbygning, husker jeg de sa om meg, de voksne, da jeg var liten. Og jeg syntes det hørte så ekkelt ut. Oh, ja. Kraftig benbygning, jeg så for meg liksom som det digre beinranglet, ikke sant? Okay. Og så hadde jeg nok noen få kilo for mye. Det som utløste det, og som er litt skremmende når man tenker på foreldrenes påvirkning på barna, det er at en eneste gang kan jeg huske at min far tok på meg når jeg var liten, for han var ikke den klemmetypen, og han var litt fjern, og han var ikke mentalt til stede, kan du si, for oss. Så kom han og sto bak meg ved kjøkkenbordet. Jeg satt på stolen, så holdt han rundt sånn, og så sa han, Anne er ei kraftig jente. Og så gikk han sin vei. Det var den ene gangen, men det tror jeg, det brente seg så fast i meg. At jeg, for meg ble det til at jeg er alt for tjukk og feit. Enda jeg var jo ikke så svær, men løsningen, vet du, det var spise mye, kaste opp. Yay, løsning, problemet løst. Det var jo bare begynnelsen på en forferdelig avhengighet. Av å spise og kaste opp. Altså, til å begynne med kunne jeg nok ha kuttet det ut og bare stoppet det. Men det var ikke så veldig lenge før det på en måte festet seg, sånn at det var noe jeg måtte gjøre for å få tilfredsstillelse. Ja. Det tilfredsstilte et følelsesmessig vakuum som jeg hadde innvendig. Av en eller annen merkelig grunn, sånn som jeg tenker det nå. Mm. Så dette var, jeg tror jeg var rundt 18 da det skjedde. Og så var det noen år hvor jeg ikke var plaget av det, men jeg var veldig oppmerksom på at var jeg på hotell med dessertbord for eksempel, så måtte jeg være forsiktig. Så jeg måtte hele tiden passe meg og være på vakt. Og når ting ble vanskelig, så bikket det over. Og sånn var det helt til jeg kom til denne damen som jeg snakket om. Jaha, jaha. Da var det sånn til og fra. Ikke sånn at jeg følte det var
forferdelig plagsomt, men det var der, og jeg kjente at det var noe som bandt meg, og jeg var ikke fri. Ja. Så var det en av gangene jeg skulle til henne, og jeg satt i bilen og kjørte, og så sa jeg, sukka jeg til Gud, og så sa jeg, nå, i dag, så skal jeg ta opp dette med spiseforstyrrelsen, og så må du hjelpe meg, så jeg blir fri. Mm. Og så fikk jeg et merkelig skriftsted. Det kom bare et ord nede. Du vet, jeg er så gammel at jeg vant i 1930-oversettelsen. Ja. Og der, det ordet jeg fikk, der står det, kjødets lyst og øynenes lyst og storaktighet i levnet. Ja. Folk nå for tida, de skjønner jo ikke hva det betyr engang, vet du. Nei. Men jeg visste nøyaktig hva det betydde. Det betydde en grådighetsånd, sa Gud. Du har en grådighetsånd. Og jeg bare, det var ganske flaut. Det var jo forferdelig flaut. Ja. Ja, men ok, jeg vil bli fri, så da får jeg bare si det. Da får jeg si det til henne, og så er det det vi skal gå imot i dag. Så jeg kom frem til henne og fortalte hva Gud hadde vist meg, og sa det som det var, og hun ba. Mm. Jeg ble løst. Ja, ja. Halleluja, altså. Amen. Fullstendig, du kan ha all verdens gode desserter og kaker og masse foran meg. Frister meg ikke. Nei. Men tror du det er, skal ikke bruke sånt uttrykk som åndskrefter, men... Vet du hva? Jeg vet ikke om det var på 70- eller 80-tallet. Men det er jo psykisk. Ja, det er psykisk. Men jeg vet ikke om du husker da dette med åndelig krigføring, det kom jo fram. Jo, det var jo en periode det, ja. Og mange mennesker, de trodde jo at det var en djevel under hver stein og bak hver buss. Og noen ville ikke ha noe med det å gjøre i det hele tatt. Men jeg tror det er en gyllen middelvei. Jeg tror at det livet vi lever er påvirket av krefter som vi mange ganger ikke er klar over. Gud virker, ja. Den hellige ånd virker, ja, helt klart. Men vi har også onde ånder som virker, negative krefter. Det var jo ikke for ikke noe Jesus sa, helbred de syke, driv ut onde ånder. Hvorfor sa han det hvis det ikke fantes onde ånder? Det er klart de finnes. Ja, ja. Og de påvirker mennesker. De kommer med tanker og med... opplegg som er skreddersydde for at vi skal falle og gjøre gale ting, så lurer de oss inn i det negative. Det betyr ikke at jeg tror at alt som skjer er skyldes onde ånder, men for meg var det en grådighetsånd som var årsak til min bulimi. Det sa Gud, og jeg ble fri når den ble bedt for. Så da kan ikke jeg tro noe annet enn at det stemmer. Nei, og det med erkjennelse er jo viktig også. Ja, at vi får erkjenne situasjonen vi er i. Ja. Og ikke stryke over det. Ja da. Men det betyr jo ikke at jeg tror at all sykdom og alle psykiske ting skyldes onde ånder. Absolutt ikke. Jeg bare forteller hvordan det var for meg. Det viktigste som jeg sitter igjen med er jo at ingenting er umulig for Gud. Ingenting. Jeg mener, etter 45 år i et ekteskap som delvis var veldig, veldig vanskelig, så gjør Gud et under, og så bare kjenner jeg at alle piggene og all smerten og alt det vonde er borte. Mm. Og det samme opplever jo Jan. Ja. Det går jo to veier, det der. Ja. Ikke sant? Mm. Så ingenting er umulig for Gud. Og så tenker jeg at vi må også være villige til å slippe Gud til og innrømme situasjonen sånn som den er. Ikke prøve å unnskylde oss med at ja, men det er jo hans skyld, og det er hennes skyld, og hun gjorde det, og han gjorde det, og det blir jo helt feil. Ja. Vi må være villige til å si, ok, det er min feil, jeg har gjort sånn, kan du tilgi meg? Mm. Kan vi begynne på nytt igjen? Ja da, og det stopper hos oss, egentlig. Vi kan ikke, som du sier, skylde andre for situasjonen vi er inne i. Heldigvis, for da har vi også muligheten til en utfrielse. Mm. Og ikke sitte der og tenke at ja, på grunn av det og på grunn av det så er jeg bundet og jeg er deprimert og så videre. Mm. For det er så lett å skylde på andre. Ja, det er det. Og så si at ja, men kanskje mange har jo vokst opp i et hjem som ikke var ideelt. Nei. Jeg håper å si hvem har det. Nei.
Og så, ja, og det kan være kristent hjemme også? Ja, visst kan det det. Og jeg husker når jeg var i 40-årene, så hørte jeg en tale en gang. Det var en mann som sa, det mest patetiske jeg hører, sa han, det er når kvinner i 40-årsalderen skylder på moren sin fordi de ikke har det bra. Og jeg bare, ok. Det gjør jeg. Ja, det gjør nok jeg. Kanskje jeg skal slutte med det. Ja. Det var godt å høre hva du hadde på hjertet. Jeg håper at du har fått delt det som du hadde lyst til å bringe. Ja. Og takker deg for besøket her i studio. Ja, veldig hyggelig å få være her og dele. Så håper jeg noen kan føle at dette talte til dem, og at Gud kan hjelpe dem også. For det er jo derfor jeg vil dele dette, for å gi andre mennesker håp.